Det var en fin wheelie. Men dere må gjerne komme med kommentarer på hva dere fortsatt har lyst til å se på kanalen. Om det fortsatt går i MWE's Motor Vlogs. Det håper jeg da. Those Norwegian guys, Joakim har fått mellomtunga nå. Det er sett samme som Motorbro. Men den han kjøpte var en som tilba meg mot Gotemen. Jeg bare nei. Sorry bro, too cheap, too shit. Neida. Jeg sa ikke det, men den var litt for billig og litt for mye gærlig, men tror jeg. Jeg var vel ikke en så mye med gærlig, men ja. Det var en fin sykkel. Den er grønn og ja, den er nice. Men jeg tittet på en husky. Hvit og rød. Det er nydelig, ass. Det er en nydelig bike. I hope I can get it. Bare den ikke blir solgt før jeg får. Kjøpt meg, holdt jeg på siden, bare den ikke blir solgt før jeg får solgt på KTM-en. Så, please! Hvis du er gira på tung sykkel, kjør KTM-en min! Strøken går som en gud. Den har den sykeste lyden. Du finner ingen som sykler med så syk lyd som en KTM 640. Det er kanskje 690, ja, men det er 690 og 640, det er de to. Det er de to, ass. Så 640, jeg skulle ønske jeg kunne holdt den, men det går ikke. Så den er bare å kjøpe, folkens. Snabel, altså. Skal vi skrape. One-hander, og så skrap. Nydelig sving. Nei! Two hard on the break there, boys. Så jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg har en kjøretime igjen på mellomtung. Det er langtur. Så er det oppkjøring. Oppkjøringen har jeg i juli. I juli har jeg oppkjøring. Jeg er glad for mye av ferien til motorsykkel, da. Det blir jo mye jobb også da, 4 dager i uka. 4 days a week med jobb. Og 3 dager med kjøring. Prioriteringer. Det blir gøy, ass. Fy søren, jeg gleder meg til sommeren. Det som er sugent nå er at det er en prøve til uka. Jeg skal jobbe mandag. Mandag, tirsdag, torsdag, fredag og lørdag. Og jeg prøver på onsdag. Jeg får ikke lese noe til prøva. Det suger, ass. Jeg håper ikke det kommer flere teite prøver. Jeg tror at det er søndag da, for jeg I don't know why, men det er sykt. For jeg gjorde så mye i går, fest og hele pakka. Russetiden fortsetter, vet du. Perfect scrape. Jeg har lyst til å prøve å få en sånn lang skrap. Å fy søren har vært. Skulle kjørt uten handsker og shorts og t-skjorte nå. Nei, don't do that. Aldri kjøre i shorts og t-skjorte. Og uten handsker. Selv om det er 28 grader som nå. Fordi tryner du så er du doomed. Jeg tryna jo i shorts og t-skjorte. Jeg hadde dritflaks. Men sær. Selv om det er varmt. Bruk klær. Når du kjører da. Ellers er det greit for min del. Så langt bak det var å skrape nå, jeg. Har ikke rettet opp skiltet, vet du. Det er sykt langt. Dash! Dash! Jeg vil forresten råde dere til å følge meg på Snapchat.
Det er der jeg er mest aktiv. Snapchat, erlingS98 og Instagram, Stenbraten. Mye mer aktiv enn på YouTube, så hvis dere får med dere ting, følg meg der. Rett ut i One Andrew. Vi kan kjøre bort til Coop da. I could show you the store I'm working at. Jeg er rett bort til Yogaj, så alle haldensere, kom og handle hos Erling. Hvordan kommer du deg til jobben min? Følg med. Ved første bom, så kjører du offroad. Og så er det egentlig rundt hele høgget der. Men siden vi kjører sykkel, så kan vi gjøre sånn. Og den Coop-en finner du rett bort til høgget her. Coop Extra. Så i sommer gjør dere, skal jeg jobbe her 4 days a week, og annen lørdag. Så er det bare å komme hit, Coop Extra Nærdsrø. Here you go to me, working every day. Jeg kan si 4 dager da. Så her er det bare å ta turen innom. Så kanskje vi ses her i sommer da. Yeah. Det er dritvarmt, 28 grader. Jeg holder på å dø, nå skal jeg kjøre meg ned. Det er så svett, så det renner ned over ryggen, først og fremst så ekkelt. Shorts og t-skjorte. Don't do that shit. Idiotisk. Det er digg frem til utrygner. Drittsykkel. Nei. Jeg mente ikke det. I love you tempo. I love you. Tempo, du-du-du-da-du-dai. Det var en fin wheelie. Everything you need to get a nice wheelie, you got right there. Coaster! Coasting through, you know. Coaster ned her også. Smad. Offroad and shit, det er tempoen jeg går for. Takk for at du så på. Vi snakkes, husk å like, kommentere, abonnere, og så snakkes vi i neste video. Kommenter oss så gjerne om du ser mer motovlogs, og sjekk linkene i beskrivelsen. Ha det!